Alright, da er vi på vei til Trolltunga. Været ser foreløpig greit ut. Eneste problemet er at værmeldingen spår tjukk tåke på Trolltunga i det vi skal være der oppe. Men vi krysser fingrene og håper at det letter. Teltet er med, sekken er stappfull. Vi har nok tatt med en liten drone også, så vi får se hvordan ting ser ut fra oven. Trolltunga blir spennende, aldri vært her før. Det er småbratte skrenter, så det gjelder å være stødig. Turen er ca. 10 km. Det tar en 3 timer, 3,5 timer hvis du har med en tung sekk og skal overnatte. Så, det blir bra. Da begynner vi å nærme oss Trolltunga. Regnet har allerede begynt, så vi må krysse fingrene for at det ikke blir kun fossregn. Felles refleksjon i vannet. Ja. Det beste med Vestlandet, det er at været alltid endrer seg. Så forhåpentligvis så får vi sett dette her fra toppen med litt utsikt. Da har vi ankommet Trolltunga. Eneste problemet er at det er litt tåke her. Men ifølge værmeldingen så skal det lette om kanskje en time. Satt opp et nytt Sydvang-telt. Ternekast 6. Nå er det på tide å lage litt middag. Ellen, hva er vi får i dag? Chili. I dag er det chili con carne. Ellen venter. Da er det morgen. Frokosten lages her, med det herligste av utsikter. Været er upåklagelig, så vi ser for oss en ganske fin tur i dag også.